Vi fortsetter testingen i dag, og skal vise en annen grunn til at to hjul foran er bra. Det gjør det veldig lett å koble på sykkelhenger. Så kobler du på i senter, som på en vanlig tohjulssykkel, slik at det blir sene slik ut. Sykkelhengeren, om det er sykkelvogn eller transporthenger, spiller ingen rolle. Og så er vi klare for tur. Ja. Ja. Yes. Det blir god test.